I dag så skal vi faktisk snakke om ansiktspleie på hunder. Dere synes kanskje det høres litt rart ut, og det gjør jo det når jeg bruker det ordet, men faktisk det er mange hunder som trenger ansiktspleie. Og med det så mener jeg å passe på spesielt de rasene som har folder i huden ved øynene, sånn som Einar har. Og så er det øyer som er viktig å tenke på. Men ansiktspleie, altså foldpleie, det er viktig på disse rasene spesielt som har denne anatomien. Du har sånne folder her. Og det er jo ikke bare franske bulldogger og einarer som har det. Det er også boksere, engelsk bulldog, ja, hva med andre raser? Ja, det er en del, nå må ikke du sovne da, men det er helt greit, for det gjør man jo med ansiktspleie. Det er i hvert fall mange raser som trenger dette her, fordi det kan lett oppstå bakteriell infeksjon i disse hudfoldene, og det kan oppstå soppinfeksjon. Og da, med en gang det begynner å etablere seg, så er du i trøbbel. Det vi da skal gjøre er å vise dere litt hvordan man rengjør sånne folder, for det er det det har med å gjøre. For det viktigste er jo egentlig å unngå at det blir for mye fuktighet i disse foldene. Det er egentlig to måter å forebygge problemer, bakteriell og soppinfeksjon i hudfolder. Det er ved hjelp av lokalbehandling, altså ansiktspleie, ved hjelp av å tørke med forskjellige preparater. Og så er det også det å passe på at hunden din får en diett som er rik i omega-3 i form av fiskeolje, sel eller krill. Så det du da gjør er at du hver dag skal du prøve å tørke disse foldene, og spesielt hvis det har regnet, og du vet at det kan være en del fuktighet der, sånn at du rett og slett bare prøver å forebygge fuktighet. Det er fuktigheten som gjør at bakterier og sopp trives. Det finnes forskjellige typer sånne våtservietter som du får på dyrebutikken. Noen av de er helt enkle, som er rengjørende og tar ut fuktighet. Og så er det også noen som kan ha litt antibakteriell virkning som jeg synes er veldig fint. Det er også noen som faktisk bruker talkum i foldene her ved nesa. Du har jo kjempefin hud her nå, Einar, synes jeg. Hvis du har en hund som får sopp- eller bakteriell infeksjon her, så blir huden rød og fuktig. Bare legg merke til det og sjekk det med hunden din. Og så har du øyne da. Hva gjør vi med øyne? Uansett hva slags rase du har, det er jo noen raser som har større øyne enn andre, men uansett hva slags rase så kan du sjekke øynene litt og passe på at de er friske og fine. Alt som renner fra øynene, spesielt hvis det er gult eller grønt, det er ikke riktig. Er det klart det som renner fra øynene, så kan det enten være en fysiologisk årsak, som kanskje dere har vært ute og gått i vind, vær og vind, eller så kan det være at tårekanalene er tette. Dette er en som er fra en dyrebutikk, men du kan faktisk også gå på apoteket og kjøpe vanlige sånne øyedråper som du bruker når du har kontaktlinser. Det er helt greit og veldig effektivt. Det er mange av mine kunder som bruker det. Einar er jo nydelig og vakker, men det er litt tørr nese, og det er veldig vanlig på disse rasene som puster veldig mye gjennom nesen. Det handler litt om anatomien, og hvis dere hører så er det en del snorking. Og snorking, og den måten de puster på, det betyr at det blir veldig mye lufttilstrømninger rundt nesen, og det gjør at det tørker ut. Det finnes forskjellige salver du kan putte på nesa, men aller best er å forsikre deg om at du gir, behandler eller forebygger innenfra og utenfra. Så igjen, jeg håper du liker fisk, for jeg har tenkt å snakke med pappa etterpå. Du skal spise mer fisk, omega-3, kjempefint for både hud for dette og som del av huden, ikke sant? Få en god fiskediett og rikt med omega-3. Og så kan du bruke en krem på nesa også, som beskytter den. Men de har jo virkelig fått jeg synes ikke din nese er så ille nå, for jeg har sett på noen av dere franske bulldogger som har skikkelig sovner nå. Er det så kjedelig? Så husk, ta vare på disse foldene til de som har sharpei eller bulldograser eller bokser. Hold et lite øye med øynene, og skyll gjerne øynene på de hundene som har store øyne. Og så kan dere bruke litt krem på nesa på de hundene som får litt tørr nese. Og mest av alt, husk å gi en god diett høy med omega-3.
Ok, Einar, var det litt kjedelig? Det var mye prat, men veldig viktige temaer. Skal vi gjøre high five igjen? Eller har du sovnet? High five!